Og det er jo veldig mange flere bord som spilles i denne turneringen, og vi har hatt totalt 904 deltakere i Main Event, men en av dem, det er Tale Aaberge Nesse. Og Tale, du startet på dag to, du. Ja, jeg har jo begynt akkurat, egentlig. Og det var jo egentlig en gledelig overraskelse at man kunne gjøre det. I og med at jeg kom i går, så var jeg jo litt sånn bekymret for om jeg måtte late rega i går kveld, men da slapp jeg det. Du kommer jo fra at du ganske nylig har en andreplass i Ladies Event i NM, men hvordan føler du at det går så langt i dag? Du, jeg har fått et tøft bord da. Jeg har jo en med Monster Stack her, som også er dritgod å spille poker. Men så er han så hyggelig i tillegg, så jeg kan liksom ikke være irritert på han heller. Og så er jeg noen andre som ikke helt har fått taket på enda, men jeg tenker at det må snu. Ja, fordi at hvis jeg skal vise dere litt av bordet her, så kan vi jo starte med denne mannen som står ved min side her. Det er en tidligere NM-mester i Spæren som ser ut som å trives på dette bordet. Ja, jeg koser meg, ja. Klar for å spille litt. Det er godt, og hvis vi beveger oss på motsatt side av bordet, så er det en mann i pott, men det er egentlig ikke så vanskelig å gjette på, fordi han er alltid i pott. Og Kajan Mokri, det er derfor jeg ikke har dårlig samvittighet for å snakke til deg mens du byr. Ja, nei, det stemmer da. Han går i hvert fall ut med sitt 13.000 bud. Men hvis vi ser her nede på min høyre side akkurat nå, så ser vi at der sitter mannen vi fikk veldig mye på TV-bordet i går. Der sitter nemlig Magnus Carlsen. Han er tilbake på startstack etter at han fullførte ganske short i går. Han sitter nå på ca. 100.000 etter at han først doblet med konge knekt da han var shortstacked, og så har han doblet på nytt med S-konge litt senere. Og det betyr at vi kommer tilbake, vi holder dere oppdatert på hvordan det ligger han her nede.